Aller først, tusen takk for at jeg har fått lov å komme og være med her i dag. Det er flere grunner til at jeg syns at det er veldig viktig. Det er noe av dette som Mari snakket mye om. Barn og unge, de fortjener en god barndom. Og det gjør de helt uavhengig av hva slags menneske de skal bli etterpå. Men blir det dugelige mennesker av dem, så er det framtida vår. Og det er veldig, veldig flott. Og så er jeg her litt for å framsnakke kommunene. Jeg kommer fra KS, og alle bor i en kommune, og kommunesektoren har en viktig rolle i livene til barn og unger og deres familier. Og så er jeg her fordi jeg syns det er veldig flott at vi i fellesskap, kommunene, KS, kompetansemiljøene, fagdirektoratene, at vi faktisk står sammen i nå i 2 dager. Og det er et uttrykk for at vi også jobber sammen ellers. Skal vi se. Der. Dette er kommunene. Dette er i hvert fall én fra hver kommune. Alle norske kommuner og fylkeskommuner er medlemmer i KS. Jeg har lyst til å si bitte lite grann om det. Det kan jo se ut som bunadsgeriljaen, kanskje. Det er jo ikke det. Men det er en enorm kraft i kommunesektoren. Det er bortimot 500 000 ansatte som har både høy og brei kompetanse. Og det er mer enn 11 000 lokalpolitikere som har et felles mål om å utvikle gode lokalsamfunn og møte innbyggerne sine behov. Og som KS så er vi til for disse, og da er vi også til for innbyggerne, selvfølgelig. Kommunene har mange roller. De er samfunnsutviklere. De tilrettelegger for demokratiutvikling, noe som vi er veldig opptatt av fra KS sin side. Og de driver enklere og veldig avanserte tjenester. Gjennom et helhetlig ansvar har kommuner og nærmiljøer en helt unik mulighet til å skape inkluderende fellesskap som kommer alle innbyggere til gode. Det er 3 hovedstrategier vi ser i kommunenes planer når det gjelder barn og unge. Det ene er å sørge for et samarbeid med barna og med de unge selv. Det er å sørge for et samspill mellom den kommunale forvaltningen, lokalmiljøet, frivilligheten og det sivile samfunnet. Og det er å utvikle tjenester som samarbeider med hverandre og med barna, med de unge og med familiene. Så det handler om alt fra sykkelveier til gode møteplasser. Og det å ta barn og unges stemmer på alvor gjennom demokratiske organer, sånn som ungdomsrådene, barne- og ungdomsrådene, men også i direkte involvering. Det er kommunene opptatt av, og det kommer tydelig frem i planverket deres. Så har jeg med meg noen bilder, og noen vil sikkert lure på om jeg ikke har noen nye bilder å vise. Og noe av dette er nytt, men jeg har lyst til å henlede oppmerksomheten ekstra på det helt oppe til høyre her. Det er en artikkelsamling fra 15 kommuner som bidro inn i denne samlingen, og det er snart 10 år siden. Så det å jobbe sammen for barn og unge er for så vidt ikke noe nytt. Og her er det mange eksempler fra hele landet. Sammen for barn og unge var et prosjekt som KS tok initiativ til sammen med Barne- og likestillingsdepartementet allerede i 2008. Og i 15 kommuner jobber spesielt med å utvikle samhandling på tvers av tjenester og sektorer. Og jeg er helt sikker på at mange av de 15 kommunene har representanter her i dag. Og så har jeg med meg flere bilder. Og det er litt for å vise mangfoldet. Hvordan kommunene jobber. Kommunene jobber på forskjellige måter. Og fra
statens side, fra departementet, så volder det av og til litt besvær. Det beskrives som variasjon, noen ganger som uønsket variasjon. Kommunene går ikke i takt. Men hvis vi vet at kommunene jobber, kartlegger og har dialog med sine brukere og sine innbyggere om hva som er viktigst hos oss akkurat nå, så er det kanskje ikke så viktig om man ikke går helt i takt. Det som vi ser fra vårt ståsted er at man beveger seg i hvert fall i samme retning. Det er veldig mange som er opptatt av barn og unge. Det er veldig mange som er opptatt av at vi må samhandle. At vi ikke alltid lykkes, det er vi de første til å innrømme. Men det handler ikke om manglende vilje i hvert fall. Så er det dette med barns medvirkning. Når det handler om barn, så skal vi spørre barn, sier barna til oss. Dette er noen bilder som illustrerer. Det ene er ordføreren i Søndre Land som fører en direkte samtale med et par ungdommer. Det andre bildet er hentet fra Læringsnettverk for god samhandling for alle barn og unge i Finnmark. Her har det vært en aktiv deltakelse av ungdommer hele veien. De har vært representert både gjennom de etablerte ungdomsrådene og gjennom aktivt bruk av tjenester for barn og unge. Og dette har dere mulighet til å høre mer om i parallellsesjonene. Og i kommunene så er man opptatt både av å utvikle de formelle arenaene. Barne- og ungdomsråd er viktige både for å få barnas stemmer, men også for demokratiutviklingen. Det å være representant inn i organer, representere noen flere enn seg selv, det er også et viktig bidrag til samfunnet vårt. Så er det viktig å høre hva barna sier om de tjenestene de mottar. Spør unger hvordan de har det i barnehagen. Altså det vi vanligvis kaller for brukeropplevelser. Og så er det faktisk også en del barn og unge, særlig ungdommer, som stiller seg til rådighet med de erfaringene de har med tjenesteapparatet, også når det har vært vanskelige ting. Og vi kaller dem gjerne for unge erfaringskonsulenter. Veldig mange kommuner jobber med å etablere møteplasser for barn og unge på tvers av generasjoner, eller for noen som har felles utfordringer. På Grünerløkka, et eksempel her, så skapes det nå en ny møteplass i en stor gammel garasje. Og dette er en møteplass som er tilrettelagt på tvers av generasjoner. Bydel Grünerløkka altså, sammen med Boligbygg i Oslo, samarbeider med frivillige og med innbyggerne i nærområdet. I Vadsø har de etablert noe som heter Sykehjelpa, hvor unge under 25 år lett kan ta kontakt for å få snakke med noen. Og dette var noen utvalg av hva kommunene finner på når det gjelder å hjelpe og mobilisere barn og unge. Og det finnes mange flere, og noe av det får dere helt sikkert høre om i løpet av disse dagene. Jeg har lyst til å trekke fram to satsinger. I Innlandet så var 23 kommuner de første som gjennomførte det vi kalte for et barnevernløft. Det var folkevalgte og den administrative ledelsen i kommunene som selv tok initiativet til dette utviklingsarbeidet, og KS hadde ansvar for prosessledelse og fasilitering. Og noe av bakgrunnen for dette var et ønske fra kommuneledelsen om å ta et større politisk eierskap til barnevernet. De opplevde for eksempel ofte at det var omtale i media om enkeltsaker. Det var mye oppmerksomhet om resultater fra tilsyn som handlet om fristoverskridelser og avvik. Og en del av dialogen mellom statlige myndigheter og barnevernet ble opplevet slik at det gikk utenom det folkevalgte og den administrative ledelsen. Barnevernet var rett og slett kommet litt på stor avstand fra de som skulle gjøre prioriteringer og beslutninger i kommunen. Kommunen i Innlandet har jobbet med dette over tid og har nå avsluttet sitt løft. Men KS jobber sammen med kommunene bl.a. i Buskerud, Telemark og Vestfold om det samme. I Trøndelag har de valgt
Litt annen tilnærming, men likevel noe av det samme, et barneløft. Og de samarbeider med KS og med fylkesmannen. Og dette arbeidet er forankret i kommuneledelsen. Blant annet så har kommunedirektørutvalget Trøndelag gått inn som styringsgruppe for arbeidet. Og de skal jobbe med å forberede barnevernreformen i sine kommuner. Og alle dere som kjenner til den reformen vet at ett av målene er at man skal komme tidligere inn, og det gjør ikke barnevernet alene, og det kan ikke ansvaret ligge alene hos barnevernet. 024 har vært en viktig overbygning i mange kommuner. De synes at dette fungerer godt også på kommunalt nivå. Og denne illustrasjonen er hentet fra 024-samarbeidet, hvor KS har engasjert seg aktivt. Og lille gutten der, han heter Stian. Han kan det hende dere får høre mer om senere i dag, jeg vet ikke. Eller kanskje har dere hørt om han før. Men han og familien kan komme til og trenge tjenester fra flere instanser, både i og utenfor kommunen. Fra departementene via direktoratene får tjenestene ulike føringer, prioriteringer og satsinger. Ulike lover og regelverk, ulike veiledere og rundskriv, ulike tilskuddsordninger, ulike kompetansetilbud og så videre. Hvis man er i et fugleperspektiv og ser dette ovenfra, så er det styring i linje, heter det da. Man forsøker å få ting til, som virker klokt på toppen, til å, som er klokt på toppen, ikke bare virker, men er det. Og til å liksom risle ut som vannet renner nedover og komme ut til brukerne. Hvis man tar et froskeperspektiv og setter seg ned og ser dette nedenfra, eller fra Stians perspektiv, så kan det bli litt voldsomt. Det kan bli litt mye. Vi er sterkt sektorisert selv i kommunal sektor, sånn at vi skal jobbe sammen, det er kjempeviktig. Og KS er veldig glad for at det synes å være en vilje gjennom alle disse siloene til å endre på den måten vi arbeider på, til å samordne oss bedre fra topp til bunn. Allikevel så kommer det satsinger. Disse er fra statlig hold. De ulike departementene har hver sine planer, meldinger, reformer med overlappende, delvis overlappende eller litt ulike formål. En av de tingene vi har oppnådd i 024-samarbeidet er at noen av tilskuddsordningene slås sammen. Og at nå er det 12 kommuner som skal få lov å være med i et forsøk med programfinansiering. Det betyr at man får en litt større samlet pott av tilskudd uten å måtte bevege seg litt hit eller litt dit for å passe akkurat inn i de forskjellige ordningene, men at man har en noe større frihet. Ja, skjedde nå? Det siste bildet mitt ble borte. Det var veldig synd, for det var et veldig fint bilde. Poenget er kommunene. Barn trenger ulike ting. Så illustrasjonen min var egentlig tre barn bak et gjerde. En stor, en middels og en liten. Hvis de får det samme alle sammen, så opprettholdes forskjellene. Hvis de får hver sin kasse, som er ulik høy, som de kan kravle opp på, så kan alle tre klare å se over gjerdet. Og det er det vi må prøve å hjelpe dem til. Og da trenger vi mye fleksibilitet ute i kommunene, og vi trenger stort handlingsrom til å tilpasse med utgangspunkt i individuelle behov og lokale forutsetninger. Takk for meg.